og velkommen til kveldens akademisk forspill. I kveld skal vi snakke om integrering, media og kulturell identitet. Mitt navn er Live Kjøsfjell, og vi har gleden av å ha med oss Shara Malgasi. Shara Malgasi er mediesosiolog fra Universitetet i Oslo. Han jobber som førsteamanuensis på Høgskolen Kristiania. Og han driver med analyser av debattprogrammer, dokumentarer og reiseskildringer. Hans doktorgrad fra 2009 tar for seg norsk-iraneres forhold til media, og hva slags påvirkning dette har for andre spørsmål om inkludering, ekskludering, tilhørighet og identitet. Tusen takk for at du kunne komme. Tusen takk for at du ble invitert. Ja. Hvorfor hadde du lyst til å komme hit i kveld? Ja, nei, for det første så er det alltid veldig nostalgisk å komme til Sjapanov. Og det, jeg begynte å banke her for mange år tilbake. Og da var vi såkalt grunnfagste studenter. Og da var det mye øl og fest og vann. Det husker jeg. Og så var det mye morsomt og fagdebatt. Vi har hatt veldig mange gode studier her, så det var egentlig en veldig god grunn. Og for å komme dere, synes jeg det er veldig spennende å bli utvalget. Så det blir hyggelig å være i det kontakt med studenter. Vi snakker om ting som jeg er veldig opptatt av, for så på et intellektuelt nivå. Samtidig må jeg si at jeg er så veldig, veldig opptatt av å være her og der egentlig. Jeg er veldig selektiv i forhold til hvor jeg skal være. Jeg skal være hyggelig å være her, så takk for invitasjonen. Så bra, det er godt å høre. Vi kan jo begynne å snakke litt om integrering. Når ble det først snakk om integrering og innvandring? Tenker du i hodet mitt, eller sånn? Begge deler. Nei, jeg har lyst til å snakke med, først starte med hodet mitt da. Ja. Jeg sitter her sånn som at det blir litt rart sånn, ikke sant? Jeg begynte å bli opptatt av integreringsspørsmålet som man snakket om ganske tidlig. For jeg kom til Norge som politisk flyktning i 88. Det var den iranske bølgen. Og så man snakket om syrere, du har en periode, mange bosnier som kom til Norge. Så er det noen pakistanere som kom til Norge i 70-tallet og 80-tallet, men iranere begynte å banke i Norge, for å si det sånn, i slutten av 80-tallet, og jeg var en av dem. Og veldig fort i en prosess ble jeg veldig bevisst over dette spørsmålet om integrering, først og fremst via et debattprogram. Altså jeg begynte å, kunne ikke så veldig mye norsk, men jeg begynte å på en måte prøve å identifisere hva er det vi snakker om egentlig. Og jeg husker at jeg ble kjempefortvilet, og jeg ble veldig, veldig forbannet. Jeg var veldig misfornøyd med måten man snakket om innvandring på. Og det førte til at faktisk det var avgjørende for valg av forskning, valg av sosiologi. Så jeg studerte sosiologi for å danne med mer forståelse om hvorfor man snakker om integrering på den måten man gjør. Det var det som pågikk i hodet mitt da. Men så i ettertid så har jeg skjønt at integreringsspørsmålet går langt tilbake. Man snakker gjerne om for eksempel 1975 som innvandringsstopp i moderne tider, fordi det var en del innvandrere som man kalte for fremmedarbeidere den gangen. I Tyskland var det gjestearbeidere, i Norge var det fremmedarbeidere som kom til Norge, og det skapte mye debatt, politisk debatt, og til slutt ble resultatet innvandringsstopp. Og poenget da var at vi må forsøke å integrere de som kommer til Norge, som har vært gjeldende siden. Men så, du kan også gå tilbake fra tiden etter 2. verdenskrig. Igjen det spørsmål om integrering er veldig, veldig vesentlig. Det er et annet spørsmål hva egentlig integrering er. Vi kan gjerne komme tilbake til det. Men i hvert fall integrering har vært et veldig, veldig sentralt spørsmål i velferds-Norge. Sånn at vi kan huske tilbake. Ja, jeg hadde egentlig tenkt å spørre deg om det, om hva er egentlig integrering? Altså, vi må tenke, altså integrering, da tenker man på en sånn type sameksistens da. At man kan leve fredelig sammen,
og på en måte nøytralisere alle forskjellene, at man, man kan leve sammen, rett og slett. Men begrepet egentlig er mye mer enn dette her. Det er mange ulike måter å tenke integrering på, mange ulike definisjoner, men jeg synes det ene som er kjempeinteressant å følge i dagens debatt er at man undervurderer hvor mye egentlig naturvitenskap betyder for utforming av samfunnsvitenskap. Man var veldig opptatt av ideen om tilpassning innenfor biologi, for eksempel, da juridismen hadde gjort seg gjennom. Man var opptatt av lovmessigheter, man var opptatt av hva slags type funksjon ulike elementer, ulike biologiske elementer har, som til sammen utgjør en helhet. Så dette var et ganske viktig utgangspunkt for utforming av samfunnsvitenskap. Ganske tidlig, for eksempel, de som har studert sosiologi her, kjenner til begrepet funksjonalisme, for eksempel. Man for eksempel sammenlignet samfunnet med kropp, at du har forskjellige kroppsdeler som til sammen utgjør en helhet, og sånn er det også med samfunnet. Funksjonalistene, for eksempel, snakker om flyplass, som er slutt på analogi, at flyplass du har forskjellige funksjoner, forskjellige avdelinger, som til sammen utgjør noe som er funksjonell. Men selvfølgelig, denne ideen hadde også sine mørke sider. Sigmund Bauman, for eksempel, når han snakker om modernitet, mener til grunn for fremveksten av nazismen var nettopp den ideologien om integrasjon. Og der blant annet refererer han til landbruksministeren i 1936 i nazi-regima, som forteller at et samfunn er som en hage. Ting du ikke har bruk for, tar du og kaster ut. Og det var på mange måter utgangspunktet for å lete til det idealtypiske samfunnet, det perfekte samfunnet. Overmensch, på mange måter, var en samling av mennesker som var perfekte. Denne ideen synes jeg har vært veldig, veldig spennende å følge. Men, hva vil jeg si? Du må bare stoppe meg hvis jeg snakker med oss. Denne ideen er også veldig interessant når du tenker på ikke bare fremveksten av nazismen eller modernitet, men også nasjonalstaten i sin helhet. Også hvordan får du kan ikke forstå integreringsbegrepet uten å tenke nasjonalstat. Nå tenker jeg i forbindelse med innvandring og utlendinger, immigranter. For det hovedvesentlige spørsmålet er, hva skal vi gjøre med de? Det er jo det essensielle. De kommer hit, og det oppstår noe utfordringer. Hvordan skal vi møte utfordringene? Hvordan skal vi håndtere mangfoldet? Og så uansett hvordan du snur deg, så er de sentrale spørsmålene som gjentar seg. 90-tallet, 2000-tallet, 70-tallet, og så videre. Og når vi ser på fremveksten i nasjonale staten, så er den kjempeinteressant, fordi her vil jeg referere blant annet kjære studenter her, Nina Blekskiller. Er det noen av dere som kjenner Nina Blekskiller? Og så Nina, for de av dere som jobber med sosiologiske problemer knyttet til migrasjon og innvandring, så Nina Blekskiller er en veldig viktig referanse. Og der snakker du blant annet om metodologisk nasjonalisme, men jeg skal ikke snakke om det i dag. Det jeg fokuserer på er, det som er hovedpoenget hos Nina Blekskiller er, hvordan i en historisk prosess ble vi enige med oss selv om hva er det som utgjør denne staten, og hvem denne staten tilhører til. Ganske tidlig var det en kriterie at man kunne tilhøre som felles geografisk territorium. Også de som var for eksempel i norske områder, ikke sant? De var fra Norge. Men så demonstrerer hun at i en historisk prosess også blir man enig med seg selv at det er ikke bare et geografisk territorium som er nok, men også et felles språk og en felles fortid, og en felles kultur. Og de som deler dette fellesskapet, at jeg kan identifisere meg med de andre, fordi de deler samme kultur, samme
og etnisk opphav, samme fortid, og ikke minst i forhold til velferdsstaten, samme type verdier, så vi har like rettigheter og plikter i forhold til staten vår. Og da kunne man løse dette her med nasjon. Altså det er nasjonen vår, fordi vi er så like på mange måter. Og det kunne funke hvis man ser bort fra nazismen i alle samfunn, for eksempel i hvert fall i Vest-Europa, så var det retningsgivende at man var enige, og det var en sånn type homogenitet, tross alle heterogene elementer. Men så var man på mange måter enige om sin nasjonal opphav, da. Og den nasjonale romantikken som står veldig, veldig sterkt for disse 130 år tilbake er ikke tilfeldig. For i Libanon var man veldig opptatt av å rekonstruere, lage en sånn type forestilling om hva vi kobler oss sammen. Så det er ingen tilfeldig til at denne ideologien var så sterk. Men det som skjer med migrasjon er etter 2. verdenskrig. Denne tilstanden og homogenitet blir gjenstand for utfordringer. Så de stiller et spørsmålstegn ved dette, kan du si, forestilte. Denne forestilte definisjonen om hvem vi er. Ikke sant? Og det er nettopp i denne konteksten skal man tenke når for eksempel Jonas Gahr Støre i sin tid sa den nye norske rien. Ikke sant? Når vi er enige om at vi har noe felles, og det er vi som utgjør, som definerer hva slags type egenskaper denne nasjonen har, men så plutselig får du nye subjekter som ikke er helt lik vi, ikke sant? Og da oppstår det en situasjon. Færreste av oss som sitter her vet at de som kom fra Nord-Norge i 1860-tallet faktisk var beregnet som fremmedarbeidere i statistikken, som er veldig interessant, det vil si grensene var ganske flytbare, for du hadde også en veldig, veldig delikat definisjon av norskhet som ekskluderte ganske mange som var utenfor hva slags type språk du snakket, hva slags type manerer du hadde og alt det der. Så du har hatt disse differensieringsmekanismene hele veien. Og der, med en gang migrantene kommer inn, dette spørsmålet integrering, at vi skal tilrettelegge for at vi også skal benytte seg av samme rettigheter og vi skal ha samme plikter i vårt staten, har gjort seg gjeldende, men vi har svart på denne utfordringen på ganske ulike måter. Det ble langt, men jeg håper at det var litt svar på ditt spørsmål, da. Veldig kul svar, takk. Vi kan jo fortsette litt på, det finnes jo eller ulike måter å integrere på. Når vi snakker om politikk, så kan man si at to motpoler er assimileringspolitikk og multikulturalistisk politikk. Kan du forklare litt forskjellen og hva det er? Også integrering, det innebærer at man skal tilrettelegge for samme rettigheter og plikter for nye borgere, ikke sant? Assimilasjon er når du på en måte de andre skal ligne på deg, fordi utgangspunktet er at det jeg står for er substansiell, mer overlegen, og vi mener at hvis du blir lik oss, så blir det kjempefin, ikke sant? Men du har jo for eksempel norsk sammenheng, du har et spørsmål om integrering som har vært veldig viktig i velferdspolitikken vår, da. Og spørsmålet har vært, hvordan kan vi integrere? Og da man snakker om for eksempel nyankomne innvandrere og utlendinger som skal integreres i det norske samfunnet. Og man sier faktisk, hvis man ser, det er veldig interessant, og hvis man sitter og analyserer språker som har blitt brukt i norsk byråkrati i ulike perioder, da. I 90-tallet for eksempel snakker man om hvordan nyankomne utlendinger, innvandrere og flyktninger kan faktisk kvalifisere seg til deltakelse i samfunnsliv og arbeidslivet. Og det er jo veldig, veldig interessant, det vil si det blir en sånn type kontekst. Konkurranse, som for eksempel OL 100 meter, hvor 8 som starter, og de 4 som er best kvalifiserer seg for å gå videre.
og de som ikke, sånn at det er noe uklarhet egentlig, hva er det, det har stadig vært problemet, at hva er det man legger i begrepet integrering. Det var multikulturalisme du snakket om i sted, og så multikulturalisme på mange måter har aldri vært noe sånn politikk. Jeg har redigert en bok sammen med Thomas Ulland Eriksen, boka heter The Paradox of Cultural Recognition, og der har vi en veldig litt fascinerende sosiolog fra Ulland som går gjennom multikulturalisme som politikk da, i England, og er det en annen som snakker om multikulturalisme som politikk i Nederland. Og faktumet er at det er veldig mye rare forestillinger om denne fortiden, for det har ikke vært sånn at bestanden har sagt, nå skal det være multikulturalistiske. Og hva er multikulturalismen? Jo, multikulturalismen er at vi skal på en måte bygge et fellesskap som baserer seg på forskjeller. Og det er jo interessant, fordi tidligere var det slik at man tok utgangspunkt i likhetene. Og det er jo hele assimilasjonsideologien dreier seg om, det med nasjonale staten, med nasjonalromantikken, at vi utifra likhetene kan vi tenke et fellesskap. Vi har felles språk, vi har felles verdi, vi har felles fortid. Og da tenkte man, ja, hvis vi blir like, så blir det bedre. Og da begynte man å faktisk drive med ganske massiv assimileringspolitikk. Og så norsk historie er ganske preget av i forhold til for eksempel samene, i forhold til tatar, i forhold til jøder. At man prøvde å få dem til å ligge ned på dem selv, ikke sant? Men så kom etter hvert man til, nei, vi kan ikke tenke fellesskap på grunn av likheter, fordi mangfoldet er så stor. Kan vi ikke tenke oss å ta utgangspunkt i forskjeller? At vi kan ha på mange måter våre små enheter av kulturer, måter å være på, og det er nettopp disse forskjellene som skaper et fellesskap, da. Dilemmaet er, når man tar utgangspunkt i det som er felles, så glemmer man forskjellene. Når man tar utgangspunkt i forskjellene, så glemmer man likhetene. Og det er et paradoks som er innbakt historisk i måten vi har tenkt rundt integrasjon og innvandringsspørsmålet generelt. Hvordan kan vi knytte medias dekning over til politikk? Er det en sammenheng mellom hva vi hører og leser i media og hvordan politikken er? I begynnelsen, altså jeg startet innledningen som å fortelle deg hvor forbannet jeg var etter jeg satt og så på debattprogram. Og min mening da var at fordi, utifra min posisjon den gangen, fordi disse programmene for eksempel Holmgang, som jeg opplevde som ganske rasistisk og diskriminerende, vil det automatisk føre til økt diskriminering eller økt rasisme i Norge. I dag er jeg såpass voksen, ikke for å modifisere det jeg nevnte, for jeg mener det er ganske triste greier. Det kan jeg gjerne snakke lenge om. Men jeg tror bildet er mye mer sammensatt. La meg gi dere et eksempel. Når man tenker på medienes rolle, så har jeg samlet mye empirik, mye forskjellige tekst fra 70-tallet, fra 1972-73, helt til 2013-2014. Og der ser du for eksempel i 70-tallet er det fremmedarbeidere som er begrepet mediene bruker. Og i 80-tallet blir fremmed kulturelle, fordi i 70-tallet var det veldig spørsmålet om, altså det som var gjeldende var innvandrere kommer inn, de skal jobbe, tjene penger, spare penger og dra hjem. Og det økonomiske aspektet var veldig viktig, hvordan de kan tilrettelegge for at det skal gå enkelt for seg, de skal ha jobb, de skal ha bolig. Det var mange sånne typer spørsmål som var veldig gjeldende i mediene. I 80-tallet, i en veldig interessant prosess, så blir spørsmål om kultur og etnisitet særlig viktig, og man snakker om for eksempel fremmedkulturene og fremmedkulturene, som igjen gjenspeiler seg i måter man snakker om innvandring i mediene. Og i 90-tallet så blir det etniske minoriteter for eksempel, som er herskende, og etter 11. september så er det muslimer.
som er begrepet man bruker for å forenkle ting da. Det er sånn generelle som er fra 70-tallet til i dag i det offentlige rommet, som igjen gjenspeiler seg i mediepraksisene. Men det som er veldig interessant, som jeg synes virkelig trenger å analysere nærmere, er hva var det som skjedde i Norge i slutten av 80-tallet, som egentlig er veldig, veldig sikker. Historie er viktig, fordi den gir form til det vi har i dag. Og færreste gidder å tenke på det, beklager, men å på en måte gjøre ordentlig analyse av hva skjedde i Norge i 80-tallet. Det som skjedde var at i kommunalvalget i 1987, ble spørsmål om innvandring for aller første gang et veldig vesentlig politisk spørsmål. Og vi hadde Protestpartiet, Fremskrittspartiet, som økte fra 5% til 11,5%. Det var ganske voldsomt. En politisk parti som kommer nærmest fra ingenmannsland, først og fremst på grunn av fokus på problemene takket være innvandring. Ok? I den tiden har NRK ganske enerett, altså de var i en sånn monopolsituasjon. Det var ingen som konkurrerte egentlig med NRK, og NRK var kjent for å være statskanalen, ikke sant, Arbeiderpartikanalen. Og jeg har analysert for eksempel hvordan de fokuserer på innvandring i NRK i 80-tallet. Det er veldig enkel format. For eksempel de inviterer kommunalminister som kommer i studio og forteller hvordan tilstanden er. Programleder, veldig høflig, lytter hva kommunalminister har å si. De som er for, de som er mot, men det som er felles for alle de som kommer i studio er at de er der fordi de er eksperter. De har peiling på hva de snakker om. Ok? Og det er en format som er herskende hele 80-tallet. Men så kommer TV2 på banen i 92. Og der får vi plutselig en type konkurransesituasjon. Og TV2 kunne ikke kopiere NRK. Vi er veldig lite opptatt av hvor opptatt mediene er av å legitimere seg selv. Ha en tydelig identitet som er lett gjenkjennelig for oss borgere. Så de måtte på en måte finne en type, noe seere kunne identifisere seg med. Det var kommersiell kanal, samtidig hadde samfunnsansvar i følge kompensasjonsloven. Så det var ikke sånn at det var hvilken som helst kommersiell kanal i 1992. Så det som skjedde var at fra 1992 til 1997, i løpet av 5 år, så har jeg sittet ut av alle programmene TV2 hadde som omhandlet innvandring. Ok? I denne perioden hadde TV2 hele 59 debattprogram som omhandlet innvandring. Og hva var temaene? Det var kriminalitet, det var voldtekt, det var religiøs fanatisme, det var at Norge kommer til å gå til helvete. Og da var det ikke bare ekspertene, men det var mannen fra gata som kom inn og snakket om alle problemene man mente eksisterte i det norske samfunnet. Ok? Kari og Ola kunne sitte hver sitt hjem og identifisere seg med hverandre. Det ene satt i Oslo, andre satt i Alta. Men fordi de var norske, og det var noen foreldre som hadde kommet inn. Ikke sant? Det var en utrolig spennende identitetsskapende sjanger. Og så jeg, Ola og du, Kari, vi er norske, og vi differensierer oss fra de som kommer og skal ta alt fra oss. Debattprogrammene var slik at programleder ganske ofte spurte om makthaverne. Men du, har ikke Kari Hagen rett når han forteller at folk er møkkalei? Kan vi ikke begynne å høre på ham? Ikke fordi programleder var tilhenger av Kari Hagen, men det var fordi, egentlig ren ideologisk, er journalistisk sensasjonalismen som var herskende i TV2
og den type politisk populismen gikk hånd i hånd. Sånn at det jeg påstår er at det oppstod en type allianse mellom den type sensasjonalismen innenfor journalistikk og den type høyere orientert politisk populisme, som gjorde at de til sammen kunne være i stand til å være premissleverandør for å tenke innvandring på. Innvandring var ens betydende med et fenomen i vårt samfunn, hvor de andre kommer inn og utgjør en trussel, og det kommer til å gå virkelig feil, virkelig skjeist, og vi, TV 2, vi, folkets representanter, folkets røst, det skal hente inn folk og fortelle vår nasjon hva som foregår. Det jeg sier, denne fremstillingen er ikke noe jeg bare dikter, altså dette her baserer seg på analyser av samtlige norske debattprogram du har fra 1987 til 1997. Det jeg prøver å få fram er ikke at TV 2 og NRK, NRK er også en annen sak, NRK har ikke vært mye bedre for å si det sånn. Det var ikke sånn at de automatisk følte til økt diskriminering og økt rasisme i Norge, men de på mange måter lærte samfunnet hvordan skal man snakke om innvandring. Altså alternativen måte å tenke innvandring hadde vært veldig vanskelig, og samme logikken har vært herskende i vårt samfunn etter 11. september. Men det som skjer er at vi får da museene som kommer inn og være, altså du blir assosiert med et eller annet. Og jeg sa innledningsvis, jeg er selektiv i forhold til hvor jeg er, fordi jeg har ikke lyst til å være i. Jeg har ikke lyst til å være i mediene, jeg har ikke lyst til å være her og der. Jeg har systematisk sier nei til journalister. Jeg har fått faktisk invitasjon fra journalister og sagt at du kommer i dette programmet, og du forsvarer det jeg sier. Og hvis du gjør det, så skal jeg åpne NRK på dørene for deg. Dette er ganske drøyt. Men jeg har lyst til å gjøre opptatt av dette spørsmålet. Men poenget mitt er, det er jo samme logikk som er hersende. Derfor synes jeg 80-tallet mitt er viktig for å forstå meningens rolle, fordi i bunn og grunn er det samme logikk som ligger. Vil jeg si da at kulturell identitet er hva man kan bli tilskrevet av media, og hva er egentlig kulturell identitet? Altså det som skjer i mediesammenheng er at man driver med, altså det du gjør er i et dokumentarprogram, debattprogram, en film, en cowboyfilm spiller ingen rolle. Det du gjør, du henter deler av virkelighetene og klipper dem sammen, og de skal representere virkelighet. Det er noe som vi ikke har et reflektert forhold til. For eksempel, hvis du er opptatt av å fortelle at vi har virkelig et seriøst problem med muslimske fundamentalister i Norge, så vil du komme og invitere meg og snakke, fordi jeg synes hele religion som fenomen er bare piss. All respekt for alle de religiøse og alle de som har sine tro. Fordi jeg vil ikke matche det regimen som mediene er opptatt av. Hele poenget mitt er at egentlig er vi i bunn og grunn veldig, veldig mangfoldige. Altså vi er virkelig litt av hvert. Jeg synes det er direkte diskriminerende å kalle meg for muslim. Det er direkte diskriminerende å kalle meg for en iraner eller en nordmann, for jeg er ikke noen av dine. Så det er bare tull hvis jeg ser at jeg er en iraner, selv om jeg er født og vokst i Iran. Jeg har jo bodd i Norge i nesten 30 år, jeg vil ikke si at jeg er norsk. Jeg forstår ikke noen som sier at jeg er stolt av å være norsk. Nei, jeg er stolt av å være litt av hvert, fordi mine reiser, mine opplevelser, hvem jeg møter, stadig vil prege meg. Og jeg er på mange måter, det er jo Berger lagt meg poenget, liksom. Hva er identitet? Identitet er ikke noe du tror du er. Identitet er en kombinasjon av det du tror du er, og hvordan du blir plassert. Ikke sant? Og veldig ofte er det slik at man går og finner folk som gir deg den anerkjennelsen. Det vil si hjelpe deg å plassere deg
et plass som du tror du hører hjemme. Du vil ikke være en plass alle kan se som deg. Eller er det sånn? Noen kanskje liker deg, jeg vet ikke. Men det er ganske essensielt. Men den type forståelse av kulturidentitet, identitet er ikke noe jeg har. At jeg har den og den og den, de egenskapene, og de egenskapene faktisk er veldig, veldig forskjellige fra de egenskapene vi har. Identitet er noe du stadig blir. Identitet er noe som tar form. Du jobber, du forhandler identitet. Og hva er identitet? Det er jo de mest merkelige begrepene. Egentlig identitet er ikke noe annet enn hvem jeg er og hvor jeg står. Hvis du snakker om identitet som noe av hvem er jeg, egentlig sier ingenting. Men for særlig for oss sosiologer, dette er veldig vesentlig at det er en dikotomi her. En sånn type av hvem er jeg, hvor jeg står. Og vi forhandler vår posisjon, vi forhandler dette her. Og det som skjer er at det er dessverre veldig lite rom for å forhandle identitet. Fordi du blir stadig minnet om at du er grunnleggende forskjellig. Og det er derfor jeg alltid blitt siste spørsmål om, ja, men det er ikke noe galt å si hvor kommer du, spørre hvor kommer du fra, ikke sant? Nei, selvfølgelig, det er ikke det. Det er ikke noe galt å bli spørre hvor kommer du fra. Det er jo, man kan være fra Ålesund, og ja, du har en annen del, unnskyld, hvor kommer du fra? Nei, jeg er fra Ålesund. Det skal ikke være så komplisert, ikke sant? Men når du har vært i et land i mange år, og du stadig blir konfrontert med at, ja, men du er ikke herfra, ikke sant? Fordi det er ikke bare et spørsmål, men det følger en rekke handlinger i form av det med kultur. Jeg må bare få lov å snakke litt mer om kultur, for det er kultur og identitet. Du kan ikke snakke om kultur uten identitet. Jeg snakket om tiden jeg så på debattprogrammet, og var veldig, veldig preget av det. En annen ting som preget meg veldig, jeg satt og leste 100 års ensomhet. Boka til Garcia Marquez, og etter at jeg hadde lest boka, så ble alle livet mitt sammen igjen. Og en av hovedgrunnene til denne transformasjonen var en passasje i boka hvor det begynner å regne, og folk glemmer hva forskjellige innstander heter. Altså, jeg har koppen her, jeg vet at det er en kopp, men jeg husker ikke hva den heter. Og jo mer det regner, jo verre tilstanden blir. Så jeg ser koppen, jeg husker ikke hva den heter, og jeg har glemt funksjonen. Så jeg skriver lapp på deg og sier, kopp, den bruker jeg for å drikke kaffe med. Stol bruker jeg for å sitte på, og så videre. Men sykdommen forverres, og man glemmer bokstavene. Så man vet ikke hva ting er, ikke sant? Og hele poenget med denne fortellingen er at for det første så sosiale verden er fullstendig avhengig, altså jeg i sosiale verden er fullstendig avhengig å kunne identifisere verden rundt meg. Og med en gang jeg identifiserer så, og det er jo veldig, veldig komplisert mentalprosess. Med en gang jeg identifiserer, må jeg også plassere. Jeg spasser ikke koppen og går og legger meg i sengen med koppen. Ingen mennesker som fyller fem gjør det. De har det på kjøkkenet i et sted, ikke sant? Så jeg identifiserer, og jeg plasserer, jeg identifiserer, og jeg kategoriserer, ikke sant? Og det er noe som er ganske universal, gjelder for alle typer menneskehandlinger nå. Jeg sitter i en bursdagsselskap, en venninne av meg som er i 40 år, og så sitter en veldig pen, hyggelig psykolog, som er min borddame, da. Og hun er såpass reflektert, ikke spør meg, ja, for unnskyld, hvor kommer du fra? Så du høres ikke helt norsk, ja, det er riktig, jeg er fra Iran. Og så sier hun, du er fra Iran, så gøy! Du vet, jeg jobbet med palestinske flyktninger i Jordan i 2 år. Det var kjempespennende. Og vi hadde veldig hyggelig samtale, ble venner og veldig hyggelige. Men så tenkte jeg, fader, hva hvis jeg hadde vært en 75-åring fra Sør-Trøndelag og satt der? Hadde hun trukket frem dette kortet med palestinske flyktninger i Jordan. Det er et praktisk eksempel på nettopp dette her, med hvordan du identifiserer, hvordan du kategoriserer. Det som er så forferdelig trist i vår tid, da, er at mediene er jævlig viktige premissleverandører for prosesser om identifisering og kategorisering i samfunnet. Og det er kjempeuheldig, fordi når jeg kommer og møter deg, det er ikke bare jeg og deg i et møte. Nei, det er mye mer enn deg. Altså, jeg bærer
historie og bærer alle disse forestillingene på mine skuldre på samme måte som gjør det jula. Men selvfølgelig bursdagsfest, det det som gjør sosiale relasjoner og den relasjonaliteten som komplisert, at det ikke ensidig, det ikke bare hun som driver og identifiserer meg og kategoriserer meg. På samme måte gjør jeg det også. Ikke sant? Og da det ganske vesentlig poeng for meg å få fram. Selvfølgelig man snakker om alle disse diskriminerende og differensierende mekanismer i Norge, betyr det at det ikke finnes dritt og falskap og forferdelige triste ting i andre samfunn og kulturer og religioner. Selvfølgelig. Så hvis det sånn at jeg forlenger endringer, jeg forlenger å bli sett på det jeg ikke for alle de kontekstene som konstrueres rundt meg av blant annet medienes praksis, må jeg også kunne forlenge det for eksempel fra den iranske delen av meg. Ikke sant? Jeg vil ha reflektasjon i islam. Jeg vil ikke ha noe blanding av religion og samfunn. Ikke sant? Og samfunnsstyring og alt det der. Og jeg skal ganske forkaste å operere. Altså, med en gang jeg sier jeg muslim, så jeg fanget. Jeg sier nei, jeg ikke muslim, jeg mye mer enn det. Selvfølgelig min muslimsk bakgrunn en del av meg. Jeg vil ikke benekte det. Men at jeg skal bli redusert til det muslimske subjektet, det de mekanismer som styrer sånne type prosesser, at jeg blir ensbetydende muslimske subjektet. Ikke sant? Og for å avslutte denne sesjonen, dette spørsmålet, må jeg bare få lov å poppe for de av dere som var på Litteraturhuset. Hvor dere? Jo. Ikke sant? Hvis du husker, så startet jeg hele sesjonen med to fortellinger. Det ene var fra slutten av 80-tallet. Da var jeg i en fest. Jeg kunne ikke snakke norsk, jeg hadde vært i Norge i to måneder og sånt. Men jeg begynte å skjønne litt norsk på et par måneder. Og så var jeg på en fest sammen med kompis av meg. Og alle de som kom på festen måtte betale og kaste en tier i en sultig glass for å finansiere utgiftene på tergul og sånt forskjellige. Og så sier kompisen min, han trenger ikke å betale, han er gjesten min. Og så sier jeg bare, nei da, sosialen betaler for han. Ikke sant? Og det gjorde jeg. Altså, jeg var knust. Det var selvfølgelig sant. Jeg var jo flyktning i Norge, og jeg fikk faktisk 7 måneder sosialhjelp. De første 7 månedene jeg var i Norge. Men det gjorde noe med stolthet da. Ikke sant? Det preget meg veldig. Jeg begynte å skjønne, å herregud, jeg jo grunnleggende forskjellig, tenkte jeg. Men så var det for... Det var i januar i fjor. Da var det en som kom fra Baltikum, et land, jeg tror det var Estland. Og en venn av meg som ringer, og han kommer til Estland, han fra Estland kommer, så kan vi ikke passe på han og vise han rundt i Oslo og sånt. Det greit. Så jeg går og tar imot han og... faktisk laget ganske tilfeldig, altså. Det svinner konfetti, og jeg veldig vodka-glad type. Så jeg liker å drikke vodka, og jeg skal ikke skamme for det. Så jeg serverer han vodka og svinner konfetti. Og vi har det skikkelig gøy, og drikker, og hører på musikk, og så vi begynner å snakke samfunn og migrasjon og sånt type ting, da. Og han forteller han meg, jeg veldig, veldig redd for Europa. Hvorfor det? Ja, de kommer og invaderer. Hvem er det som kommer? Ja, folk som deg, for eksempel. Vet du hva med hånda på hjertet? Det ikke noen som jeg har funnet på, altså. Det ganske... Jeg var helt knust. Altså, jeg ville presentere meg fra min beste side. Og så får jeg dette her på tyngene. Ikke sant? Og det ene var jeg gjest hos noen, og så... Og da tenker jeg, herregud, i hvilken grad meg og mine handlinger og mine relasjoner preget av disse strukturerne? Ikke sant? Det var media. Det var media. Som du har pratet litt om, så har jo media skapet medieutskillet mellom vi og de. Men hvordan fremstiller media bildet av vi og den norske kulturarven? Kan du snakke litt om det? Altså, man har et tatt for gitt forhold til sin væren, hvis man bruker Heidegger-ordet her. Det er noe som et begrep som jeg har gjort det litt grann om, som Bourdieu brukte da han snakket om TV.
i, jeg tror det var 97 han skrev denne boka, som sa er veldig viktig bok, men da må du kunne egentlig distinsjonen og den biten for å sette, for det er veldig liten bok, ikke sant? Og, og i denne boka snakker han om smigerprinsippet som, som styrer mediene. Hva, hva er smigerprinsippet? Altså du skal smigre publikum, du skal smigre nasjonen, du skal fortelle at du er en legitim representant for en interesse der ute. Og ingen i sin fulle fem vil være i stand til å stille seg kritisk til ganske allmenne forestillinger om seg selv. Veldig ofte medievitere snakker om TV for eksempel som klisjemaskin, og som fortellingsmaskiner, og som man lager fortellinger om seg selv. Og det er ikke tilfellig, hvis du ser på for eksempel medienes historie og medie- og mediepåvirkning da, så ser vi for eksempel i 20-tallet, 30-tallet, i takt med dette med integrasjonsproblematikken, alle skulle være like, ikke sant? Så trodde man at mediebudskapet er sånn du sprøyter verdier og kulturer, du kultiverer folk, ikke sant? Hvis du leser for eksempel NRK-programmet fra 1936, er det ganske interessant. Og så vi skal kultivere nasjonen, og det er ikke tilfellig at nazistene var så jævlig gode til å bruke reklamefilmer og alt. Ikke sant? De skjønte betydningen. Men så i takt med denne forståelsen av mangfold og liksom at vi må ta et utgangspunkt i forskjellene, så begynner man å tenke, ja ja, men vi kan jo... folk kan ha forskjellige meninger. Og så du har det jeg kaller for metodologisk multikulturalisme. Det vil si utifra forskjellene, så forbrukerstudiet for eksempel er et eksempel på det. Folk har forskjellige behov, folk har forskjellige interesser, forskjellige målgrupper. Hele denne målgruppe-greia er resultatet av 50-tallets måte å se på medie og påvirkning og alt det der. Da. Men i dag er vi i en på en måte tilstand at vi mener at mediene på sin side er veldig viktige premissleverandører i forhold til hvem er oss og hvem er dem og alt det der, men så samtidig er vi ganske refleksive. Men det betyr ikke at de ikke har... De, alle de eksemplene jeg brukte viser at de er ganske viktige i forhold til å konstruere disse strukturerne rundt meg, men så samtidig bør være for å bruke Bourdieu igjen og gjøre en type epistemologisk brud. Og så man skal kunne gjøre brud med disse strukturerne som er gjeldende for eksempel i forhold til i forhold til migrasjonsproblematikken og hvordan de blir fremstilt i mediene. Mediene tilbake til smigerprinsippet, de er ikke i stand til å stille spørsmål og være kritiske. Også, vi snakker selvfølgelig om ulike sjanger og ulike ideologier. Det er jo veldig, veldig forskjell mellom for eksempel måten man snakker om flyktninger i Hellas i Klassekampen og hvordan det er i Aftenposten. Ikke sant? Så det er jo forskjellige her også. Det har også vært mye snakk om religion i media, spesielt islam. Kan du fortelle litt om hvordan den journalistiske forståelsen av religion er? Altså, rett før jeg kom hit, det var litt morsomt fordi jeg leste på Facebook, var det en iraner i Tyskland som stilte seg veldig kritisk til religion, da. Og det han sier er at han lengter etter en type renessanse i islam. Og det er jo veldig, veldig interessant som kommer fra iraner, for iranere er en sånn veldig interessant gruppe i Vesten da. Fordi de på den ene siden er flyktninger fra en del politiske og kulturelle orienteringer og religiøse orienteringer. Og så de er her fordi de har møkkerleir av disse orienteringene. Så de søker flukt i andre land. Men så blir de bærere av representant for samme ting de altså Vesten beskylder muslimene for da. Og så hvis de er i Iran, så de flykter for å ikke være styrt av mullahene. Og så kommer de hit, og så er de plutselig representant for de. For eksempel sier Dagbladet i 2007 6000 iranske selvmordsbombere fra Iran, 50 på angrep til vestlige mål og alt det der, ikke sant? Og det har denne dualiteten, denne jeg kaller å være mellom moskéen og vindhuset. Altså du går og banker på døren til vindhuset, du får ikke lov å komme inn fordi du har ikke lært å drikke ordentlig, du har ikke lært å be ordentlig. Og så går du over gata, altså
Du går og banker på vinhuset, du får ikke komme inn fordi du har ikke lært å drikke deg ordentlig full. Og så går du og banker på moskeen, du får ikke lov å komme inn fordi du har ikke lært å be ordentlig. Og da er du et sted mellom moskeen og vinhuset, det jeg kaller for den hybride posisjonen. Det vil si, når du ikke kommer i noen plasser, så må du bare skape noe. Da må du komme deg videre. Eller du må gå tilbake, du må gjøre et eller annet, du kan ikke bare bli der. Ikke sant? Hvordan du gjør det om du går tilbake, du går fram, eller... Det er ulike strategier å takle en tilstand på, ikke sant? Overlevelsesstrategier, eller hva det måtte være. Når... Og i Vesten er disse strategiene blant denne gruppa som er så veldig interessant i debatten om islam i sin helhet, og jeg vil komme til hvorfor jeg sier det. Enten befinner seg langt på venstre siden, og de sier, ja, men se på oss. Vi har prøvd å undertrykke religion i så mange år, og vi mislyktes å se hva som skjer i Iran. De som på høyre siden sier, vet du hva, de har skapt et helvete i Iran. Hvis dere vil gå gjennom samme opplevelser, vær så god. Men vær så snill, lytt til oss. Vi har vært der. Vi vet hva vi snakker om. Ikke sant? Og det er jo interessant, fordi når du ser på for eksempel Statistisk sentralbyrå, som måler grad av religiøsitet blant etniske minoriteter i Norge, da har du for eksempel fra hver 100 nordmenn, så er det 41 personer som sier at vi tror på Gud. 93 somalere sier vi tror på Gud. 36 iranere sier vi tror på Gud. Det vil si at de utgangspunktet er veldig sekulære, til og med mer sekulære enn nordmenn. Ok, hva er det jeg prøver å si? Det jeg prøver å si er at religion kan ikke forstås som noe sakral. Religion er per def et kulturt fenomen. Hvis du ser på religion islam i Indonesia, og i Pakistan, og i Bosnia, det er tre forskjellige versjoner. Og så hvis du ser horisontalt på verdensbasis, det er ganske ulike forestillinger med sin egen religion, og hvordan man praktiserer det. Men du ser også vertikal i tid. Hvis du ser på 50-tallet for eksempel, i alle muslimske land uten unntak, prøvde man å komme seg vekk fra religiøse orienteringer. Man prøvde å bli sekulær, man prøvde å bli moderne. Ok, hvis det er så enorm variasjon i tid og rom, da kan man ikke snakke om noe substansielt felles som er så likt tilbake til identitet. Identitet er noe som blir. Altså, det er et kulturfenomen. Og hvis det er et kulturfenomen, så er det per def har noen maktforholdene i et samfunn å gjøre. For de som er flyktninger fra Syria, fra Irak, fra Afghanistan i Vesten i dag, faktisk hvis man, for å snakke om maktforholdene, hvis man ikke hadde prøvd å lage de tilstandene i Midtøsten, hvis man ikke hadde prøvd å bruke religion på den måten man har gjort, Saudi-Arabia, i Libya, i Syria, så kanskje det hadde ikke vært så mange flyktninger likevel. Så hvem er det vi skal takke oss for? Er det fordi det er noen substansier i religion i islam som gjør at vi får den type islam? Eller kanskje det er også noe med handlingene våre som har forårsaket at en bestemt versjon, dessverre en veldig trist og brutal versjon av religion som hersker over hele Midtøsten, og vi får det tilbake rett i ansiktet. Tusen takk. Da skal vi ta en liten pause på et kvarter cirka, og så blir det spørsmålsrunde. Da kan vi begynne igjen. Da er det egentlig bare å rekke opp hånda hvis dere har noen spørsmål. Dette blir streamet og tatt opp, bare sånn at dere er klar over det. Så vi har en mikrofon her, som dere da må snakke inn på. Er det noen som har noen spørsmål?
Men hei, takk for debatten. Det var veldig interessant. Altså, du snakket fra hjertet mitt faktisk. Jeg er iraner. Du også? Ja, ikke sant? Det er ikke det. Er det ikke tydelig? Men jeg kom til Norge for 6 år siden. Jeg bodde i asylmottak for 2,5 år. Så bra norsk du snakker. Tusen takk, det var lett å høre. Og så lærte faktisk og fikk min IELTS-eksamen. Det er en internasjonal eksamen på engelsk. I løpet av de 1,5 år som jeg var i asylmottak og lærte norsk. Og så søkte jeg på master i kognitiv neurovitenskap og psykologiinstitutt ved Universitetet i Oslo. Fikk min master etter 2 år, og så jobbet som forskningsassistent i 1 år, og nå jobber jeg som PhD-stipendiat ved Psykologisk institutt. Det forklarte jeg bare for å si at jeg er ikke en lav innvandrer som kom hit for å stjele noen ting. Men det er første ting som jeg ville anbefalt når jeg kom hit til Norge. Så jeg hadde en søster som har bodd i Norge i 14 år, og så var veldig, veldig positiv om Norge. Og så sa til meg at Samira, ikke hør på ingen innvandrere. Norge er perfekt, er veldig bra. Altså, om folk er som er negative, du skal ikke høre på. Så jeg begynte med en veldig, veldig positiv inntrykk av Norge og nordmenn. Og så ble det anbefalt at for å lære språk er det veldig bra om jeg hører på nyheter. På nyheter, og lære på å høre på nyheter. Og begynte jeg å høre på nyheter. Jeg kom hit for som politisk asylsøker, så var allerede aktiv i sånn måte. Så begynte jeg å høre på nyheter, og på begynnelse var ikke min norsk sånn bra nok. Så jeg kunne ikke forstå alt som var der og da, men fortsatt. Og ble mer og mer negativ mot Norge og nordmenn. Beklager på det. Men det var som om jeg var hver eneste dag i media. Jeg som en innvandrer, ikke sant? Og så begynte jeg å danne et ord som gjensidig takknemlighet. For det var hele tiden snakk om det at innvandrere som kommer hit er utakknemlige. Så tenkte jeg at nordmenn er også utakknemlige. Så det er en gjensidig utakknemlighet. Fordi jeg tenkte at jeg jobber jo hardt, altså ikke bare meg. Mange av de som var rundt meg jobber veldig hardt for å spille en positiv rolle i samfunnet. Hvis de får mulighet. Men integrering er veldig vanskelig. En prosess skjer dere. Det er ikke i det hele tatt rett. Det trenger masse ressurser. Og når det gjelder integrering, tenker jeg at for å være helt ærlig, det er som feil spørsmål mot innvandrere. Jeg mener at det burde vært mye spørsmål mot politikere i Norge og media som Shahram snakker om. Fordi det som er det største spørsmålet for meg er at hvem vinner? Når jeg leser media, altså jeg leser hver dag og hver dag, det var veldig interessant at jeg så du skrev om dette temaet 2009, så det var før jeg kom hit til Norge, jeg kom 2010. Så jeg tenkte at altså, det var det samme situasjonen før jeg kom også til Norge. Fordi jeg hører at nå er det mye verre på grunn av den innvandringsstrømmen, eller flyktningstrømmen som foregår i Midtøsten og i Europa. Men når jeg leser medieavisene, også hver dag nyheter om hvor belastende de innvandrere er, hvor farlige de er, og så leser kommentarfelter og så masse som dere vet forhåpentligvis, tenker jeg at hvem finansierer disse artiklene? For jeg er aktivist jo, ikke sant? Så det er ikke bare nok for meg at det er en fritt... man må selge ikke de artiklene som man skriver, rett og slett, eller de debattene som vises på TV. Så tenkte jeg at hvorfor det er ingen innvandrere? Det er så lite innvandrere på TV.
Når det er mye snakk og mye debatt om innvandrere på denne TV, hvorfor er det så få innvandrere som er der for å snakke? Hva er deres problem? Hva er deres perspektiv? For å forsvare seg i hvert fall, og for å bidra i for å finne noen løsninger på utfordringen som er knyttet til innvandrere. Og så da blir det spørsmålet, hvem finansierer disse medier, eller både TV og hvem vinner? Det som vinner finansierer. Da resultatet, det som jeg skal si til sist, er at jeg synes dessverre noen politikere i Norge selger hat for å kjøpe stemme. Og det er veldig feil, fordi ingen vinner, hverken vi innvandrere eller nordmenn. Det som de som vinner er en del av politikere som det låner seg for dem å skape hat og skape mistenksomhet og hat. Så det er et spørsmål som jeg har, kjære om, er om det finnes noen statlig definisjon om integrering. Beklager, jeg skjønner ikke. Statlig definisjon på integrering. Finnes det noen statlig som basert på regelverk? At hva for innvandrere forventes for å regnes som en integrert person? Fordi når du kritiserer en person, når du dummer så mye, når du mobber så mye, da skal du ha en klar definisjon på ting, på at for eksempel som en integrert innvandrer eller en integrert person defineres sånn, og vi forventer sånn. Og så hvilken plikt de har, hvilken rettigheter de har. Og det er ikke, og jeg synes ikke at det er bare penger som vi skal bruke. Jeg synes det er mye ting som kan gjøres med kultur, fordi for å integrere så skal vi komme inn i en samfunn som liker oss. Så når du skaper et samfunn som hater oss, hvordan skal vi bli akseptert og integrert i samfunnet? Men til slutt skal jeg takke alle de som er medlem på Facebook-side Soldiers of Odin, Odin og Are, hvis dere ser det her. Fordi det var en veldig, veldig, veldig bra side. Det var en Facebook-side som ga meg i hvert fall veldig god opplevelse til intelligenter. Men takk skal dere ha. Veldig, veldig kort. Nå er det andre som skal snakke. Jeg skal si noe veldig kort. Og jeg, for det første, så jeg er ikke helt enig i at samfunnet hater oss. Og så jeg er fullstendig uenig i oss og dem og sånt. Jeg tror at eneste måten å gjøre brud med disse nedkalte strukturerne, det vil si de elementene som påvirker våre relasjoner, tvers hvor vi kommer fra, hva slags religion vi har og alt det der. Det viktigste brudspunktet er å lete til de man kan identifisere kjenne. Og for å si det på godt norsk, drite fullstendig i disse strukturerne. Jeg kan føle meg ganske vel hjem og være kjempeglad i noen som er herfra, som spiser og lukter og puster norske medier og alle de diskriminerende elementene, men som samtidig er i stand til å relatere seg til meg på nok så grei måte. Og nok så grei måte er ganske universal definert, akkurat som anstendighet. Så det er min mening, så jeg er ganske motstander. Det du prøver å si nå egentlig er kjempeinteressant, fordi jeg har gjort mye såkalt resepsjonsanalyse, det vil si hvordan folk opplever mediepraksisen, ikke sant? Og det er noen som blir veldig hatefulle, og de er så utakknemlige. Og det er jo egentlig ganske forståelig, men man må virkelig,
man bør kunne gjøre brud med sånne typer forestillinger. Altså, Norge er mitt hjem, på både godt og vondt, på samme måte som Iran er mitt hjem. Altså, det er elementer med norsk Norge som jeg virkelig hater. Altså, det er, og for å avslutte dette her, og gjøre... Og det finnes ikke noen statlige definisjoner, så det er sånn... Altså, jeg begynte å skjønne dette her, jeg vet ikke om du... Ja, du var i Norge 22. juli. Da var jeg i Halmstad 22. juli, og var på vei til Stranda. Og sjekket VG.no, og det var eksplosjon. Og jeg gikk gjennom et helvete i par-tre timer. Jeg skjønte ganske fort, fordi jeg kom fra et veldig politisk samfunn, veldig militarisert land. Så i løpet av en time skjønte jeg at det må være høyre ekstremister. Ok, men da skjønte jeg, herregud, jeg er hjemme mitt. Skjønner du? Så mitt forslag fra en iraner til en annen er, gjør Norge til hjemme ditt. Og finn noen som faktisk aksepterer at det er hjemme ditt. Hvis du venter på at mediene skal, eller staten skal behandle på andre måter, så leter du forgjeves. Kan jeg bare... faktisk... Kan dere høre meg? Jeg mente ikke faktisk at samfunnet åpner hater oss, men jeg mente at det er bare det som vi snakker om i media og sånn, som åker og åker og bare gir en ensidig bilde av innvandrere og snakker. Så for eksempel hvis du gjør noe positivt, da er du norsk, men hvis du gjør noe negativt, da har du bakgrunn, innvandrere bakgrunn. Ja. Så det skaper mer og mer hat. Ja, men du høres så veldig, veldig reflektiv type. Jeg tror ikke du kommer til hat. Jeg tror ikke det er noe, altså. Jeg skjønner utmerket på en idé. Ja, jeg heter Margrethe, og jeg har jobbet som journalist, så jeg synes dette foredraget var veldig interessant. Fordi det med definisjonsmakt er jo noe vi har en del om på journalistutdanningen, men vi gikk vel ikke så veldig mye inn i det der med hvordan vi fremstiller innvandring. Og det som er interessant med media er jo at vi er jo på en måte prøver å være nøytrale, men vi intervjuer jo veldig mange forskjellige folk. Vi skal få la ulike syn komme til ordet. Og sånn som jeg forstår deg rett, så er det ordbruken du reagerer på når du tenker på hvordan innvandring... Nei, ok, er det kjønne? Det er bare en liten illustrasjon. Det er en illustrasjon? Det er en liten illustrasjon. Men jeg er grunnleggende uenig i det du sier om at vi prøver å være nøytrale. Fordi det handler ikke om enkelte journalister. Jeg tenker på... Det som er grunnleggende i det jeg kaller medielogikken, da. Altså, medielogikken er mye mer sammensatt enn enkelte journalister som skal være nøytrale eller ikke nøytrale. Altså, statistisk sett, så de fleste journalistene i Norge er dypt inn på venstre siden. Og så mange av de etablerte journalistene har sin fortid ganske rød fortid, men så likevel er i stand til å skrive ting som følger gjeldende logikken. Det må være spennende, det må være dynamisk, det må lønne seg. Det er ikke hva som helst som lønner seg. Det er på mange måter i krysspunktet mellom økonomiske realiteter og kulturelle forestillinger kommer til bestemte framstillinger. Men det på ingen som helst måte betyr at de nøytrale skjebnene ikke er der. Nei da, jeg er heller ikke nøytral, og jeg er litt uenig i at journalister ble sett på venstresiden. Jeg mener at det er i ferd med å endre seg. Men det jeg hadde lyst til å si er at noe av det jeg kanskje synes er litt sånn, hvor mer det går over grensen, er hvis det begås et lovbrudd, så synes ikke jeg det er så mye poeng i å nevne at personen har utenlandsk opprinnelse. Det synes jeg ofte nevnes. Men da hadde jeg lyst til å spørre deg om en ting, for det har jo vært disse overgrepene i Köln og i Stockholm. Så var det jo noen som, så var det litt sånn at skulle man liksom nevne hvilken bakgrunn disse har? Hva tenker du egentlig om den saken? Altså, med konkret Köln-saken, egentlig det har vært så mye manipulasjon av virkelighetene rundt begivenheten. Det er virkelig uoversiktlig landskap. Å sitte her og påstå hva som faktisk skjedde, er helt umulig.
Men videre, man kan faktisk gjøre ordentlig utforskende journalistikk, eller drive forskningsprosjekt for å finne hva som faktisk foregikk. Var det sånn systematisk trakassering av kvinner? Eller var det mer tilfeldigheter? Var det fordi de var muslimer og nordafrikanere? Eller var det de som tilhører virkelig underklasse i Tyskland på samme måte som du hadde i Paris opp til øynene? Skyldes det etnisk opphav, eller skyldes det virkelig dype klasseskylder? Selvfølgelig når du snakker om at de gjør dette her, de er marokkanere og algerere, så du dekker over det forferdelige klassedimensjonen. Ikke sant? Og det er en redusert virkelighet, det er en diskursiv virkelighet. Og i denne diskursive virkeligheten som vi stadig gjenproduserer, så det religiøse aspektet virker å være, og etniske, virker å være mye mer fremtredende enn økonomiske, sosialpolitiske. Så ingen snakker, ja, men hvor kommer de fra? Er de som virkelig har null inntekt? Er det de som aldri... De har ingen forhold til det store samfunnet når det gjelder tilgang til goder. Så det er et spørsmål som i seg selv er ikke noe problematisk å snakke om de marokkanere og algerere, men det er problematisk når virkelighetene blir redusert og reduseres til etnisk opphav. Ja, det er helt enig. Det synes jeg en veldig god analyse. Bare et spørsmål til her. Så jeg vet ikke om jeg forstod det rett, men var det slik at du ikke har lyst til å snakke med norsk media litt på bakgrunn av hvordan vi skriver om innvandring? Det var navnet igjen. Margrethe, ja. Og så spørsmålet du stiller Margrethe er veldig, veldig sammensatt. Det er veldig lett å føle seg manipulert innenfor medielogikken. Jeg mener, det som blir sagt i forhold til innvandrere, det er ikke mange innvandrerstemmer. Jeg tror det er mange innvandrerstemmer i Norge, men de representerer ganske tydelige posisjoner. Jeg mener, hvis jeg går ut og sier, bli kvitt med islam, bli kvitt med innvandrere, dette her kommer til å gå til helvete, så vil jeg være veldig, veldig populær. Fordi da er jeg i en posisjon som er gjenkjennelig innenfor medielogikken. Jeg kan også være sterk motstander av alle på høyre siden. Det kan jeg også være i en gjenkjennelig posisjon. Og det er veldig interessant, fordi disse gjenkjennelige posisjonene innebærer at vi har med et offentlig rom å gjøre, hvor det er lite rom for å være analytisk. Det er altså, for VG journalist vil være fullstendig uinteressant. Nettopp det jeg tar opp. Men hvis jeg kunne lage overskrifter, at nå blir det 10 stykker i kveld voldtatt. Herregud, nå må vi gjøre noe. Og jeg er medieforsker, jeg vet ikke hvordan jeg skal lage overskrifter. Ikke sant? Men jeg vil ikke være en del av det. Jeg har ikke tro på at dette offentlige rommet, denne offentlige samtalen, vil bidra med mye goder. Erfaringene siste 30 årene viser at ting bare blir verre. Og dessverre, mediene er ikke blitt bedre. Jeg har ikke lyst til å være en del av det. Og samtidig synes jeg, altså jeg har veldig subjektiv forhold til innvandringsspørsmålet, nettopp på min bakgrunn. Så for meg er ikke et sånt forskningsspørsmål, men i aller høyeste grad også et sånt subjektivt prosjekt. Og jeg mener at norske offentlige rommet, særlig aktører som er innenfor innvandringsdebatten, muslimdebatten, innehar posisjoner som ikke nødvendigvis er forenlig med mine subjektive forestillinger og overbevisninger om hvordan en debatt om innvandring og migrasjon skal være. Ja, i så fall vil jeg si at jeg synes det er veldig synd, for jeg tror du har hatt veldig mye å bidra med noe fint i debatten. Jeg tror ikke det blir noe bedre hvis du holder deg utenfor. Okay, takk. Kom nærmere, lopp spørsmålet.
Jo, altså, jeg jobber på Oslo Voksenopplæring Skullerud, og har jobbet noen år med flyktninger. Å, jeg vet det. Ja. Jeg har sett det samme Abdu. Ja. Kan det stemme? Kan det stemme? Ja. Så, nei, og jeg heter Ivan Jonsen, og det jeg... Det mange ting, men altså noe jeg opplever som går igjen er, for det første synes jeg at språket rundt innvandring er veldig lite innovativt. At det er masse muligheter at folk kommer til Norge, er det masse muligheter for at de kan bidra, og at mye av det dreier seg faktisk om å utfordre litt autoritære strukturer som er hos oss. På Skullerud der jeg jobber, så er det masse unge kvinner, malala, kan du godt si, som har lyst til å ta videregående skole, men de kommer faktisk ikke inn, eller vi må utfordre og bygge det ut så de får plass. Det er ikke religion eller en mann som hindrer dem å ta utdanning, men både at vi må tenke litt rundt, nytt rundt pedagogikk, kanskje hjelpe de inn i fagbøker og bruke norsken som en krykke, så de kan nå et mål om utdanning. Det er masse både unge kvinner og menn som har kommet til Norge, som har lyst til å ta videregående skole, men som ikke får plass. Så tenker jeg på her at da, når jeg jobbet på Skullerud også, så har jeg truffet noe som kommer veldig lite fram i media. Masse som, folk som kommer hit har vært kjempemodige og stått for demokrati og stått imot et diktatur. Og at vi... Vi er et lite land, og vi har også en type feig journalistikk i forhold til også å kunne stå imot de som er store og sterke i verden. Og jeg synes nok ofte at vi har sett at det har vært en del konflikter i de siste tiårene, hvor norsk media burde være mye tydeligere å stå på folk sin side, det store majoritetens side. Og vi ser det også med folk, mange som kommer fra Syria i dag, har opplevd voldsom krenkelse fra Assad og Putin-regimet. Og mange opplever nok at media litt skriver den ene dagen litt sånn, og den andre dagen litt sånn. En dag kanskje lange intervjuer med folk som støtter litt Putin i stedet for at norsk media og vi som et lite land burde stå veldig for demokrati og finne fellesskap også med nye landsmenn som kommer hit i kamp for menneskerettigheter og demokrati. Og at det føler jeg forsvinner på mange måter i dag i, og at media på en måte ikke diskuterer og ser at vi vet i dag at Putin-regimen i Russland spiller på terror og konflikt mellom religioner og grupper. Og vi vet at i USA kan vi lett få et veldig høyre-dominert president. Så ved at det blir terroraksjoner og konflikter. Men jeg vil jo si der jeg har jobbet nå i 12 år, har vi hatt elever fra alle religioner og land, og som fungerer veldig ok sammen i et fellesskap. Og at veldig ofte når det blir konflikt mellom oss, så er det noen, så jeg deler det jeg synes, noen høyere opp med makt som ønsker eller kan tjene på konflikt. Så egentlig mitt spørsmål er om du har noen synspunkter på hvordan, ja både du har jo nevnt det, hvordan stemmer da fra innvandrere også, og stemmer i Norge som er opptatt av demokrati, kan få slippe fram mer. For det blir lett sånn at det blir fokus på ekstremisme og IS, som også er grusomme ting, men det de store ofte problemet for folk er jo ofte at det er en diktator i et land som manipulerer og jobber med virkelighet, hvilke bilder vi skal ha virkelighet. Så jeg lurer på hvordan man kan, om du har noen synspunkt på det, hvordan man kan på en trygg måte da, la for eksempel syrere som kommer til Norge nå for å kunne komme med sine versjoner av virkeligheten. Ja. Ja, tusen takk for det.
Ja, tusen takk for spørsmålet. Altså, jeg forstår, og det, hvis jeg får lov å oversette hovedbudskapet, er det du etterlyser at man faktisk være orientert i forhold til ulike stemmer, og hvordan forskjellige faktorer gjør seg gjeldende, ikke bare det ene, men det er bildet er sammensatt. Det er klart. Og så det er jo det har vært en sånn historisk triste greie når det, disse regimene i Midtøsten, og Assad-regime er ingen unntak. Og selvfølgelig Putin og Russland har også sine interesser. Så han er ikke sånn uskyldig som kommer og skal redde menneskeliv i Syria for all del. Men på en måte, det blir også det du sier, tross alle de gode intensjonene og gode sidene. Og så samtidig er det noe reduserende også, fordi vi ser for eksempel Libya er et veldig, veldig godt eksempel for å komme til syriske spørsmålet. Altså for det første så har aldri utenlandsk innblanding i Midtøsten bidratt med noe gode. Om det er amerikansk, om det er sovjetisk-russisk, om det er britisk eller fransk, det har vært bare elendighet, og det har vært triste greier. Selv Libya, som faktisk tros hva man sier, er faktisk mest velfungerende velferdsstaten i hele Afrika, under Gaddafi-regimen. Gaddafi, etter flere ti år, endelig får nære relasjoner til Vesten. De blir ordentlige venner. Gaddafi får sære avtaler med Vesten i forhold til å for eksempel kontrollere flyktningestrømningene. Ok? Men vi vet godt spørsmålet om at Gaddafi skulle gå, fordi han var så brutal mot egen befolkning, som vi ble servert i vestlige medier, var direkte løgn. Ikke at han er så snill og god, eller ikke at han var så grei, men nei, problemet er at det var en rekke interesser, det var viktige ting, bare for å gi et eksempel. I Benghazi, andre største byen i Libya, bare en uke etter at alternative regjeringer ble stiftet, så skrev franske mennene oljeavtale med de i Benghazi. Ikke sant? De var ikke anerkjent stat, de hadde ingen myndighet, men de faktisk inngikk oljeavtale. Tre dager etter bestemte Sikkerhetsrådet seg for sanksjoner mot iransk olje. Okay? Og for å forsvare menneskeliv, så startet man flyforbudssona, som førte til at hele Gaddafi-regimet forsvant. Og nå har jeg rene Texas fra 1830-tallet, som er Libya. Det har blitt et hjem for isere, det har blitt et hjem for fundamentalister. De går og kidnapper parlamentrepresentanter. Det er fullstendig kaos. Ingen kan komme og fortelle meg at det er Putin-regimet, eller Gaddafi-regimet, som har forårsaket dette her. Selvfølgelig de har en rolle. Men for å komme til Syria-konflikten, jeg sympatiserer med din bekymring i forhold til Assad-regime og Putin, men bevares det vil du bare gå veldig fort gjennom det med IS og hvordan i det hele tatt IS ble konstruert. Du glemmer at faktisk det var, hvis det ikke var for innovasjonen av Irak, så hadde vi ikke fått IS på fanget. Altså du, med veldig gode intensjoner, reduserer inn en virkelighet til grader som blir fullstendig ugjenkjennelig, fordi du vil fortelle meg at det er Putin-regimet som er så ansvarlig for dette. Det de gjør egentlig er å gjenta det som er en mainstream, høyreorientert amerikansk mediereproduksjon, at sovjeterne kommer og tar over. Selvfølgelig, bare for å avslutte, ja. Det Putin representerer vil ikke forsvare, men du som etterlyser balanse, så må du også være god illustrator på deg selv. Ja, nei, men jeg tror at, jeg kan ikke all verdens om stormaktspolitikk, men jeg vet at, jeg har en god bekjennskap som heter Sigurd Lydersen, som har studert veldig mye. Han er russisk filolog og har satt seg veldig inn i prosessen i Sovjet. Og, eller, si
Nei, det kan være litt på siden da. Ja, det blir litt på siden, men det jeg vil... Ja, vi slipper det, men det jeg kan avslutte å si I hvert fall, som jeg tror vi kan være enige I da, uansett stormaktspolitikk, at mange, eller at folk som kommer hit av innvandrere og flyktninger har en veldig interesse av demokrati og deltakelse, og at vi kan ha fokus på det. Det I hvert fall. For å komme til et integreringsspørsmål, jeg tror innvandrere som kom fra Syria, det vi trenger å få fram hvordan I alle dager et land som de menneskene levde I fred og fredelighet, millioner av mennesker, blir drevet I flukt, og hvordan de blir utsatt for stor politikk, og de blir lidende. De må betale hver jævla dag I Norge eller andre europeisk land for de elendighetene som helt utenfor deres makt. Det veldig vesentlig spørsmål for integreringsspørsmålet. Det veldig viktig forhold I forhold til hvordan vi kan leve sammen. Og så kan vi ikke bare snu hele problemstillingen og si, kan vi ikke tilrettelegge for utdanning, for arbeid, for at man skal lære seg å bli, altså samfunnet vårt kommer I stand til å verdsette de enkelte menneskene som kommer hit, som kan bidra. Altså, jeg har kommet til Norge som politisk flyktning I en alder av 19 år. Jeg har fått sosiale penger I 7 måneder I gangen med 7000 kroner. Norske staten har ikke brukt en jævla krone på meg, og jeg har begynt å betale skatt etter at jeg har vært I Norge I 2 år. Altså, jeg har vært lønnsom for Norge. Jeg stolt av den bakgrunnen, og jeg tror hvis du kan formidle at du verdt noen, det beste integreringspolitikk. Dessverre skjer veldig for sjelden at vi I stand til å formidle nettopp denne følelsen. Det hjelper ingenting å fortelle at det politikk som har kommet til ødelagt for dere. Det jeg forstår poenget ditt, bare virkelig, det som virkelig står mitt hjerte nærmest, hvordan man kan formidle dette til våre borgere I Norge. Ja, det var snegge med et spørsmål. De som hadde spørsmålene, unnskylder det. Nå skulle vi snakke om liksom, de begrepene vi bruker når vi snakker om integrering, individ, samfunn. Og, jeg hadde litt lyst til å snakke mer om integrering og hva det egentlig innebærer. Som filosofistudent så har jeg det siste vært veldig opptatt av hvordan kvinner egentlig helt fraværende I filosofihistorien. Man ser helt fra antikken, middelalder, moderne filosofi og kontemporær. Så finnes det ikke kvinnelige filosofer på pensum. Og så har man feministiske filosofer som har drevet med historisk arbeid og funnet at det finnes kvinnelige filosofer I alle disse periodene. Og da står man med et lite problem. Hvordan skal vi integrere disse I filosofihistorie? Skal vi skrive om filosofihistorie og hvordan, på hvilken måte skal vi gjøre det uten at det bare blir såkalt Adam Stir-problem, hvor man bare legger til kvinner I det man allerede, den suppa man allerede har. Og jeg mener at det kanskje kan overføres til når vi snakker om integrering I Norge eller generelt. Hvordan skal integrering skje på en måte som ikke, at man ikke bare legger til innvandrere til det som vi kaller den norske kulturen, men at det som jeg vil tro integrering egentlig betyr da, at, man, at det etablerte også til viss grad må endre seg. At det blir det blir en ny suppe, og at det ikke bare blir en suppe som man har lagt til noe inn. At integrering noe annet enn å bare legge til. Så jeg lurte på om du hadde noen tanker om det som sosiolog da. Hvordan bør eller skal et samfunn endre seg for at man skal få til integrering? Ja, takk. Tusen takk for et veldig, veldig gjennomtenkt spørsmål. Og så dette dilemma jeg prøver å skissere for, hvis du tar utgangspunkt I forskjellene, glemmer du likhetene. Når du tar utgangspunkt I likhetene, så glemmer du forskjellene. Og det oppstår en type dilemma da, som alle tenkere prøver å på en måte løse, komme med en sånn alternativ da. I norsk sammenheng, for eksempel Thomas Hylland Eriksen representant for det man kan kalle for sånn type pluralisme, da, universal pluralisme. At vi respekterer, at vi på en måte kan samle oss rundt noen som menneskeverdier, menneskerettighetsspørsmål. Ikke sant? Like tilgang til goder, like stilling og alle de forskjellige elementene.
annen sammenheng, for eksempel du har innenfor det som kalles for diaspora-studier. Også diaspora-studier går veldig enkelt ut på at for eksempel du har italienere, iranere, kinesere, pakistanere i Norge, og i neste omgang, fordi forholdet til, ja, det blir lang å snakke om diaspora approach, men hele poenget er at når menneskene mixes på den måten de gjør, for eksempel Stephen Bertovic snakker om Soho som super diversity, ikke sant? Mennesker fra 180 forskjellige land som bor i Soho, og så stiller Robert Bertovic spørsmålet, men hvor er Lima? Ikke sant? Fordi det er det integrering, det er det dreier seg om. Det må være et eller annet lim da, ikke sant? Tidligere man snakket om lim, så tenkte man, ok, vi er forskjellige, så kan vi bygge bro for å liksom møtes da, ikke sant? Nå ser man, nei, men vi er i samme båt, ikke sant? Jeg har spørsmålet, svaret ja på dette spørsmålet, egentlig er nok så idealistisk i den betydning at jeg mener eneste måten å bekjempe dagens situasjon, hvor vi er i ferd med å faktisk nærme oss det jeg kaller for helvete, er at man begynner å tenke andre former for logikk som ligger til grunn for relasjonen mellom mennesker med forskjellig bakgrunn. Vi er i samme båt, vi kan ikke tenke oss og dem. Se, verden en gang tilhørte alle. De 800 000 nordmenn som reiste til USA, var det ingen i USA som spurte dem om pass. Det var ingen i Norge som spurte dem hvor er det skal. Selvfølgelig, det var noen plasser, for eksempel Vestlandet, i Molde, Ålesund området, det var i Indre Østlandet, det var i Sørlandet rundt Flekkefjord. Det var, utvandringen var så massiv at de trodde at hele sosiale systemet ramler, for det er ingen mennesker her. For eksempel områder rundt Dokka og Gjøvik, 70% av befolkningen reiste ut. Ok? Den gangen spørsmålet om at her er vårt land ikke ble forstått på den måten, men vi har en historisk prosess, takket være alle de strukturelle maktforholdene, gjort at det ene kommer til Norge, for eksempel fra Madrid, du kan komme til Norge når du vil. Mens hvis du er afghaner, skal du brenne deg utenfor FN-bygget i Madrid for å ha rett til å komme deg til et annet, til et nytt liv. Ok? Det vil si, i møte mellom de strukturelle og det idealistiske, at vi må bare erstatte dagens logikk med en annen logikk. Og hvordan kan vi praktisere dette her? Det er idealistisk, fordi vi kan ikke forandre verden på 1, 2, 3, men vi kan starte her og nå. Ok? Jeg har kommet til et punkt i livet som har lært å drite i alle disse skyldne, etniske, kjønnsmessige, klassemessige, hva det måtte være. Jeg har kommet til et punkt i livet hvor jeg tenker det er ingenting som har vært enn det enkelte møte med mennesker. Hvis vi er i stand til å møte hverandre i ansiktet og etablere et forhold som er preget av anerkjennelse og erkjennelse, så tror jeg vi kommer ganske langt. Og for å gjøre dette her, så er vi nødt til å gjøre brud med alle de strukturerne i media, i global politikk, hvem har skylda og alt det der. At la oss møte hverandre som to mennesker, og lære å kjenne hverandre. Jeg tror hvis vi var gjestene til å gjennomføre dette her, så tror jeg verden hadde blitt bedre. Hvis alle tenkte på den måten, så når vi tenker for eksempel på innovasjonen av Irak, som egentlig var historisk forferdelige ting som skjedde. Det var mange millioner av mennesker som gikk ut, ingen ville lytte, fordi de ville bli kvitt med noen, fordi det lønnet seg for noen. Og så blir åpnet Pandora voksen, og så kommer det ene samfunn etter det andre samfunn, og så får vi millioner av mennesker på flykt. Ikke sant? Så vi skal gå inn i oss selv og møte hverandre. Hvis vi klarer å velge våre representanter som står for andre verdier, selvfølgelig vil det skje.
Det kanskje en annen grunn jeg ikke vil være innvandret til så mye, fordi jeg vet ikke hvor optimist er jeg i forhold til sånn type spørsmål. Beklager, det ikke svar på dette spørsmålet direkte. Vi kunne gjerne snakke lenge om ulike sjanger innenfor integrering, ulike løsninger, men vi vet av erfaring, så samtidig har det slått feil, og det nettopp derfor vi har den fremveksten av fremmedhat og alle de opposisjonelle i forhold til annerledeshet som vokser fram, og det jo forferdelig trist å være vittne til det. Så. Jeg hadde bare en liten kommentar i forhold til det vi snakket om hva integrering egentlig betyr. Og etter å ha vært på litt foredrag med Indi før jul, så virket det som at deres definisjon, altså integrering og mangfoldsdirektoratet, mente at definisjonen på en vellykket integrering er antall innvandrere som har kommet i jobb eller i utdanning innen 2 år. Så det kanskje svar på det du snakket om tidligere, at det muligens det som definisjonen akkurat nå. Ja, det ganske riktig. Og så jeg var, ja, altså det, men det, altså min tolkning av spørsmålet der var med om det noen statlige definisjoner som retningsgivende på hvordan for eksempel menneskene, mediene praktiserer sin virksomhet. Hvis poenget økt deltakelse i arbeidslivet eller samfunnslivet, så saken hadde vært greit. Men problemet er at det ikke er så greit likevel, fordi hvis du kommer for eksempel fra Stockholm, og du kan bare gå langs Karlhavn og få deg til å jobbe i løpet av en dag, men hvis du kommer fra Syria, så kan du, altså, jeg har erfaringer jeg selv fra Iran, da jeg søkte på jobber, altså jeg husker det som sommer, jeg var student, og jeg søkte på 180 forskjellige stillinger. 180 forskjellige stillinger, hva slags stillinger jeg snakker om, sitte i kassa i Kiwi eller på bensinstasjon, sånn type ting, og jeg fikk ikke jobb, ikke sant? Og så det noe strukturell i at du, hvor du kommer fra, hva du representerer, veldig, veldig gjeldende, ikke sant? Erfaringsmessig og statistisk sett vil for eksempel din far vil være mer komfortabel hvis du sammen fra Tyskland eller Australia, enn hvis du sammen fra Somalia. Ikke sant? Så en ting hva som på papir, og en ting hvordan ting praktiseres i virkeligheten. Men det jeg lurer på der egentlig, det heldig, det riktig eller det feil det at staten skal definere integrering på den måten? Ja, men jeg tror ikke staten, det er ikke noen sånn definisjon, det blir feil å kalle for statlig definisjon, ikke sant? Hva? De måler det jo sånn. De måler det sånn, men det ikke sånn type definisjon som har noen betydning for meg og deg når vi tenker på integreringsspørsmålet. Det sånn administrativ, og jeg vet ikke hvor relevant det for... Det påvirker jo de statlige introprogrammene, hvordan man, hva som blir tatt opp på asylmottak. Og, det klart. Så det påvirker jo... Ja, absolutt. Ja. Mm. Helt enig. Så husker jeg å ha lest veldig mange artikler hvor det ble spesifikt sagt at denne kriminelle personen har den og den hudfargen, eller er fra det og det landet. Men jeg merker nå at det ikke er vanlig lenger. Nå blir det bare sagt at det er så mange kriminelle, og de har gjort det og det, men det blir ikke nevnt noe om deres hudfarge. Det virker på meg som grunn til det er veldig politisk korrekt. Og det jeg da lurer på er det da riktig grunn til å gjøre det? Vil det ha noen effekt at de gjør det av en politisk grunn, eller skjuler kanskje bare problemene våre? At for eksempel det blir skrevet om at jøder blir utsatt veldig for mye med hat, og da jo mediene en veldig viktig kilde for oss, for hele samfunnet, føler jeg. For flere av oss at jøden utsatt, og hvis det folk fra integrering, altså innvandrermiljø, som gjør det,
så har vi ansvar for å informere dem. Ja, du mener at det faktisk bra å nevne for eksempel etniske bakgrunnen til de som bedriver kriminelle handlinger? Ja, av den grunnen at det informerer ja. Samfunnet. Altså, jeg tror dette spørsmålet var berørt i stad, som ble nevnt av Margrethe. Altså, jeg ikke så motstander av å på en måte gjemme bort ting. Men det jeg prøvde å si der og da var at det må være, man må være forsiktig og ikke redusere til etnisk opphav. Fordi det når noen begår en kriminell handling, det ikke fordi vedkommende for eksempel fra Iran. Men kanskje også fordi han mann, og han han har lav utdannelse, han har kanskje lavere sosial bakgrunn, kanskje han har lavere inntekt, kanskje han utsatt. Og så bildet blir mye mer kompleks når du får med deg mange forskjellige variabler. Det veldig enkelt å bare bruke det ene variabler etnisk bakgrunn. Så hvis verden reduseres til etnisk bakgrunn, så blir det feil. Når det sagt, så synes jeg det kanskje på sin plass å snakke litt om politisk korrekthet. Fordi det som begynner å skje i Norge er det som, altså politisk korrekthet blitt definert på nytt. Mens tidligere var det de som var på venstre, altså Arbeiderpartiet og venstresiden, var politisk korrekte, mens de andre ville stille spørsmålstegn. Men nå er det faktisk slik at vi har et politisk parti som anti-innvandring. De innvandringsmotstandere, de sitter i makta, de har mange viktige posisjoner. De som har anti-innvandrere stemmer, de stadig i mediene. De gode, viktige premissleverandører. Og da stiller spørsmålet, hvem politisk korrekt og alt det der. Men for å avslutte, ja, nei, jeg ikke motstander av å fortelle om den bakgrunn for all del. Men man må prøve å unngå reduksjonen. Da tror jeg det ble det siste spørsmålet i kveldens akademiske forspill. Ja. Tusen takk for at du kunne komme. Jeg håper. Tusen takk for at du inviterte meg. Takk for en veldig innholdsrik samtale. Og takk for at dere kom.